Hilde Henriksen Vaga er altså professor i historie ved Universitetet i Oslo. Hun er også tilknyttet som forsker ved Institutt for fredsforskning, PRIO, i en toerstilling, og som jeg allerede har mer enn antydet, så er hennes fagområde først og fremst Midtøstens nyere politiske historie. Hilde, vi er glad for å ha deg her. Vi er glad for at mange har kommet for å høre på deg. Nå overlater jeg ordet til deg. Vær så god. Helt siden 1948 har USA vært en av Israels aller beste venner. USA bidro til å presse delingen av Palestina og opprettelse av en egen jødisk stat igjennom i FN. USA anerkjente den nye jødiske staten bare 11 minutter etter at den ble opprettet. USA har bidratt til at Israel er en av verdens ledende militærmakter, og har gitt enorme overføringer av militært utstyr, teknologi og penger. USA har støttet Israels kriger med et unntak, og bidratt til at Israel har kunnet erobre og okkupere hele det gamle Palestina, inkludert Vestbredden og Gaza og mer til. USA har ikke gjort noe aktivt for å få Israel til å gi fra seg alt det landet Israel har okkupert og fortsatt okkuperer. USA har i årevis sett gjennom fingrene med at Israel har bygd ut massive bosettinger som i dag er på størrelse med middels store norske byer. Listen over USAs helhjertede støtte til Israel er med andre ord lang. Unntakene, for det finnes faktisk noen, er få. Israels tidligere forsvarsminister Moshe Dayan, mannen her med lappen på øyet, han oppsummerte hvordan han og Golda Meir så på forholdet til USA på følgende måte. Han sa, USA gir oss våpen, penger og råd. Vi tar imot våpnene, vi tar imot pengene, og vi overser alle rådene. Men USA har ikke bare ensidig støttet Israel. I mer enn 60 år har amerikanerne stått bak også de mest aktive forsøkene på megling og på å få til fred mellom Israel og palestinerne. Selv om verken USA eller Norge for den saks skyld har fått det til. Tradisjonelt har USA hatt flere grunner til å drive fredsmegling i Midtøsten. USA har viktige militære og økonomiske interesser i regionen. Oljeinteressene er også betydelige. Under den kalde krigen ble Israel en viktig alliert, og Midtøsten en viktig region i konflikten med Sovjetunionen. Midtøsten av i dag er ikke noe mindre betydningsfull for USA, hvor forsøk på å kontrollere regionen og den altoppslukende krigen mot terror har bidratt til å involvere amerikanerne i en rekke konflikter og kriger. De har ikke gjort det noe enklere for USA å få til en fred mellom Israel og palestinerne, snarere tvert imot. Imidlertid så er det ikke til å komme bort fra at USAs meglingsframstøt også har vært viktig av innenrikspolitiske grunner. USAs forhold til Israel er noe langt mer enn et vanlig utenrikspolitisk spørsmål. For et flertall av amerikanerne var og er Israel et demokratisk fyrtårn i et stadig farligere muslimsk og terrorbefengt mørke. Og dette gjelder ikke minst for den store, kristne, konservative middelklassen i USA. Den pro-israelske lobbyen har også stor innflytelse på amerikansk innenriks- så vel som utenrikspolitikk. Enhver amerikansk administrasjon
må trå uhyre varsomt for ikke å legge seg ut med mektige innenrikspolitiske grupper. Derfor går også amerikanske presidenter forsiktig fram i sine forsøk på å finne en løsning på konflikten mellom Israel og palestinerne. Fraværet av vilje til å gjøre noe som helst for å legge press på sin nære alliert Israel, er kanskje det mest slående trekk ved det amerikanske Midtøsten-diplomatiet. Derfor så har amerikansk diplomati i Midtøsten også vært mislykket i mer enn 60 år. USA har de store musklene som trengs til å øve press på Israel, men USA har ingen vilje til å bruke de musklene som USA har. For det er nemlig ikke, slik jeg ser det, mulig å løse konflikten mellom Israel og palestinerne uten å legge press. Men viljen er bare ikke der. Men rett skal være rett. Det finnes to viktige unntak. To eksempler på amerikanske presidenter som har vært villige til å øve press på Israel for å få på plass fredeligere løsninger som amerikanerne har ønsket seg. Og jeg skal love dere alle at i det øyeblikk amerikanske presidenter gjør det, da blir det en helt annen dans i Midtøsten. Det første bruddet med USAs «Ja, vi elsker Israel»-linje kom med president Eisenhower og utenriksminister John Foster Dulles i oktober 1953. To skikkelig kalde krigere. Og hva hadde Israel gjort? Jo, de hadde satt i gang og så grave i nord, der Jordanelven deler Israel fra naboene Syria og Jordan. Slik at den elven skulle liksom svinge litt på seg, og det meste av vannet skulle renne inn til Israel. De naboene syntes jo ikke det var noe skikkelig god idé når man slåss om vannet. USA ba Israel å stanse arbeidet, og Israel nektet. Da i tillegg en israelsk kommandostyrke under ledelse av den 25 år gamle Ariel Sharon, en i ettertid ikke helt ukjent statsråd og statsminister, angrep den jordanske grenselandsbyen Kibia og drepte 66 landsbybeboere, hadde Eisenhower og Dulles fått helt nok. All økonomisk hjelp til den jødiske staten ble stanset i over en måned. Eisenhower ba Finansdepartementet i USA å finne ut hvordan han altså kunne stanse all privat økonomisk hjelp som gikk til Israel. Først da Israel stanset prosjektet om å endre løpet til Jordanelven, så ble de amerikanske pengekranene åpnet på nytt. Det var det ene bruddet. Det andre bruddet kom fra 1989, da George Bush senior, altså pappa Bush, ikke sønnen Bush, tok over som president. Og i den Bush-administrasjonen så var også silkehanskene overfor Israel borte. Og ikke minst utenriksminister James Baker, han viste, jeg synes det var varmt her, så det går skinnjakka, viste en ny giv og kraft i håndteringen av den fastlåste Midtøsten-konflikten. Og da Israel nektet å delta på den fredskonferansen USA hadde tenkt å sette opp i Madrid, hvor til og med de hadde fått med syrerne og alle andre, bortsett fra Israel, da satte USA et veldig sterkt press på sin nære alliert og på statsminister Yitzhak Shamir. Den godeste Shamir hadde nemlig søkt om 10 milliarder dollar i Verdensbanken, som USA skulle garantere for. Og Bush og Baker, ofte kalt Knoll og Tott, de spurte Shamir liksom om han hadde lyst på de 10 milliarder dollarne til å bygge nye bosettinger, eller ikke. Det var liksom litt opp til han. Ikke siden Eisenhowers periode hadde USA brukt
slike økonomiske virkemidler mot sin allierte Israel. Jeg tror det gikk 5 dager før Shamir satt i Madrid. Han var ikke helt blid, men han var der. Altså, det går altså an å få til resultater hvis USA vil bruke sin vilje og sine store muskler til å øve press på sin nære allierte Israel. Problemet er imidlertid at USA som regel har vondt i viljen. 20. januar 2009 ble Barack Obama innsatt som president og begynte på sin første presidentperiode. Hva hadde den nyvalgte presidenten tenkt å gjøre med det stadig mer håpløse forholdet mellom Israel og palestinerne? Ville Obama skape fred i Midtøsten? Og til manges store overraskelse, meg selv inkludert, så gikk han ikke lite offensivt ut. Jeg tror det var etter bare 2 dager som president, uttalte Barack Obama som følger. Det vil være politikken til min administrasjon aktivt og aggressivt å forsøke å få til en varig fred mellom Israel og palestinerne, samt mellom Israel og dets arabiske naboer. Altså, Obama hadde virkelig tenkt å markere at hans politikk nå skulle bli helt annerledes enn den tidligere Bush-administrasjonen. Change skulle nå komme til Midtøsten, og den nyvalgte presidenten strakk ut en forsonende hånd til hele den muslimske verden. Det er ingen tvil om at Barack Obama er en stor retorisk begavelse. Han viste det i den talen han holdt i Kairo i juni 2009, da han strakk ut en hånd til hele den islamske verden. Dere ser her, Obama på besøk i Egypt. Han viste det på nytt da han takket for fredsprisen i sin Nobeltale i Oslo i desember 2009. Det er ingenting i veien med Obamas talegaver, bare så det er sagt. Men for å være litt sånn uærbødig, så vil jeg heller da sitere den amerikanske countryartisten Shania Twain. Og hun synger en sang som heter That Don't Impress Me Much. Hun synger sånn om Brad Pitt og sånne kjekke gutter og sånn, som ikke hun blir noe imponert av. Og hvorfor er jeg så uarbeidet mot Obama? Det var ingenting i noen av presidentens taler eller uttalelser som så mye antydet hva den nyvalgte presidenten hadde tenkt å gjøre for å oppnå fred. Absolutt ingenting. Og jeg kan forsikre alle her, tilfelle noen ikke visste det, det blir ikke fred av prat. Det blir ikke fred av planer. Altså, i Midtøsten er det laget så mange planer, nok til å fylle flere hus med planer. Det blir kun fred av handlinger. Men hva hadde den nyvalgte presidenten tenkt å gjøre? Noe av det første han gjorde, det var å utnevne den amerikanske senatoren George Mitchell som sin spesialutsending til Midtøsten. Og hva skulle Mitchell gjøre i Midtøsten? Der hadde han jo også vært med noen før. Han skulle undersøke årsakene til den fastlåste konflikten. Akkurat som ikke de visste det fra før i Washington, hva årsakene til den fastlåste konflikten var. Men det skulle han gjøre. Dessuten hadde Obamas innledende forsøk på sjarmoffensiv overfor den arabiske verden falt i svært dårlig jord i Israel. Der lurte de på hva slags president USA hadde fått. Og kunne Israel stole på en amerikansk president, som til og med het Hussein til mellomnavn, noe så fryktelig?
Aldri tidligere hadde israelske meningsmålinger vist tilsvarende skepsis overfor en amerikansk president. I juni 2009 for eksempel var det bare 6% av israelerne som så på Obama som pro-israelsk, mens 50% mente at han var pro-palestinsk. Og bedre ble det ikke av at Obama som et første krav til Israel ville at all bygging av bosetninger på Vestbredden og i Jerusalem skulle stanses. Så nå var det ikke lenger bare ord, men krav og handlinger, og det overfor USAs alliert. Jeg skal ikke nevne navn, men en veldig anerkjent amerikansk professor ved Yale, han har inngått et veddemål med meg, som han har tapt så det suser. Han sa til meg at nå måtte selv jeg endelig forstå at nå kom det til å bli fred. Det var egentlig ment at nesten bare jeg som ikke skjønte hvor bra dette kom til å gå. Og veddemålet var at jeg skulle bli invitert med ut sammen med han på middag i Paris. Han har tapt, men jeg har ikke fått noe middag enda. Men han har tapt helt klart. I Israel så hadde i tillegg den mest høyreorienterte regjering noensinne kommet i valget i februar 2009. Likud-partiet var valgets store vinner. Og Benjamin Netanyahu ble på nytt statsminister. Altså dette er forrige valg jeg snakker om nå. Med seg i regjeringen så hadde han blant annet partiet Israel vårt hjem. Og partiet var blitt nest størst under ledelse av den sterkt reaksjonære og rasistiske utenriksminister Avigdor Lieberman. Spriket i politiske holdninger mellom den nye administrasjonen i Washington og den nye regjeringen i Jerusalem kunne vel knapt ha vært større. Netanyahu var ikke engang interessert i å løse denne konflikten med palestinerne. For han sto Iran øverst på dagsordenen. Netanyahu ville at USA skulle handle, aller helst bombe Irans kjernefysiske installasjoner, og det med en gang. Obama ønsket i utgangspunktet dialog og ingen maktbruk overfor Iran. Det gikk ikke helt sånn, men det var utgangspunktet. Slik han så det, ville det å få løst konflikten mellom Israel og palestinerne liksom bidra til en sånn positiv smitteeffekt også på de andre konfliktene i Midtøsten. Og som et første skritt på veien, ville Obama at Israel skulle slutte å bygge nye bosetninger. Netanyahu han bare nektet. Han satte i stedet i gang et kjempeambisiøst bosettingsprogram, både på Vestbredden og i Øst-Jerusalem. Og han og hans regjering, de ville ikke ha noe palestinsk stat. Men etter et massivt amerikansk press, ga likevel Netanyahu etter og gikk med på å stanse utbyggingen av bosetninger på Vestbredden i 10 måneder. Et viktig unntak ble gjort for Øst-Jerusalem, der byggingen fortsatte med uforminsket styrke. Men så lenge ikke all utbygging ble stanset, så nektet den palestinske såkalte presidenten Mahmoud Abbas å gå inn for forhandlinger. Altså en oppgitt Barack Obama kunne i januar 2010, altså etter ett år i Det hvite hus, slå fast at hans regjering hadde, citat, overvurdert sin mulighet til å overtale dem, altså Israel og palestinerne. Hadde vi skjønt dette tidligere, fortsatte Obama, ville vi ikke ha skapt så høye forventninger. Altså, unnskyld meg, skjønt dette før. Altså, jeg mener at en hvilken som helst liten forsker, meg for eksempel eller noen andre, eller en sånn analytiker, kunne ha fortalt den amerikanske presidenten at akkurat sånn ville det jo komme til å gå. Men at det var hans jobb å sørge for at det ikke skulle gå slik. Og for å sørge for det, så måtte han da ha brukt sine store amerikanske muskler, som han virkelig har.
Men hvis han ønsket å bli gjenvalgt som president, han har spurt meg om det, vel, da burde han ikke funnet på noe av dette i det hele tatt. Følgelig så firte Obama på kravet til Israel og sa seg helt fornøyd med at Netanyahu tilbyr å stanse utbyggingen av bosettinger på Vestbredden til september 2010. Ved utgangen av 2009 var det allerede over en halv million jødiske israelske bosettere til sammen. Abbas gikk med på å gjenoppta samtalene med Israel, men ikke ansikt til ansikt, sånn som hadde vært vanlig helt fra Oslo-forhandlingene i 1993. Det ville han ikke. Det skulle være noen indirekte forhandlinger. Og denne stakkars spesialutsending Mitchell, han skulle da dra fra Ramallah til Jerusalem, fram og tilbake, og overbringe budskap. I Washington så ble opplegget med indirekte forhandlinger, det ble fremstilt som en stor seier. Selv om det i realiteten var å ta mange skritt tilbake. Men det var i hvert fall den seieren de hadde fått til. Obama virket fornøyd og sendte visepresident Joe Biden til Midtøsten for å markere framgangen i den såkalte fredsprosessen. Den israelske regjeringen hadde siden den tiltrådte i mars 2009 trappet kraftig opp byggingen av jødiske bosettinger. Ikke minst i de tett befolkede palestinske områdene i Øst-Jerusalem. Og for å få plass til alle de nye bosettingene, hadde regjeringen samtidig vedtatt å rive gamle palestinske hus som sto der fra før. Netanyahu-regjeringen argumenterte med at de palestinske husene var satt opp uten tillatelse fra israelske myndigheter. I virkeligheten hadde det israelske kommunestyret i Jerusalem i årevis ført en helt bevisst politikk som gikk ut på å begrense byggetillatelsen, eller nesten nekte, til palestinerne. Slik at det bare ble gitt ny byggetillatelse til Jerusalems jødiske befolkning. Dermed hadde palestinerne følgende valg. Flytte fra Jerusalem, som var Israels mål med hele politikken, eller sette opp sine hus ulovlig, som det de fleste palestinerne gjorde. Med israelske bulldozere som meiet ned palestinske hus, var stemningen blant palestinerne i Øst-Jerusalem nærmest eksplosiv, med en rekke demonstrasjoner og sammenstøt. Og ikke bare så palestinerne sine hus bli ødelagt, de så også drømmen om den palestinske staten med Øst-Jerusalem som hovedstat blir knust i samme slengen. Midt under visepresident Joe Bidens besøk kunngjorde den israelske regjeringen at 1600 nye boliger skulle bygges i Øst-Jerusalem. Tidspunktet kunne ikke ha vært mindre velvalgt, eller kanskje i andres øyne, litt avhengig av hvem som så, nettopp velvalgt. I et helt år hadde Obama-administrasjonen forsøkt å gjenopplive fredssamtalene, og amerikanernes hovedkrav hadde vært full stans i utbyggingen av bosetningene. Og da endelig USA hadde gitt etter for Israels urokkelige holdning og akseptert en midlertidig stans i 10 måneder, riktig nok bare på Vestbredden, og hadde fått i gang noen slags sånn fredssamtaler, med Biden til stede i Midtøsten for å feire, så markerte den israelske regjeringen med ettertrykk hvem det var som virkelig bestemte over krig og fred i Midtøsten. Abbas trakk seg øyeblikkelig fra alle samtaler, og Obama var spilt sjakkmatt av Israel. Hva skulle Obama-administrasjonen gjøre? En sak var helt klar. En amerikansk president med ambisjoner om å bli gjenvalgt,
et republikansk flertall mot seg i representantenes hus, en helsereform, en finanskrise av dimensjoner og to mislykkede kriger i Irak og Afghanistan å anskues med, så kunne jo ikke Obama tillate seg å ha gående en offentlig krangel med Israel. Da ville han raskt bli helt politisk uspiselig i USA. Obama valgte derfor å begrave stridsøksen. Han sa, Israel en av våre nærmeste allierte, og vi og det israelske folket har et spesielt bånd som ikke kommer til å bli brutt. Men det hender at gode venner noen ganger er uenige, sa president Obama 17. mars 2010. Og la til, det er uenighet om hvordan vi kan bringe denne fredsprosessen forover. Litt over en uke senere sendte 300 kongressmedlemmer et brev til utenriksminister Hillary Clinton, hvor de uttrykte dyp bekymring over krisen i det amerikansk-israelske forholdet. Med krisen i 2010 over, var det slutt på president Obamas forsøk på aktivt og aggressivt å bidra til fred. Fredsforsøket hans varte bare dette ene året. De indirekte samtalene ble riktig nok gjennomtatt, men det kom ingenting ut av dem. Og for å bedre forholdet til Israel, fikk Israel 205 millioner dollar ekstra i tillegg til de 3 milliardene som de fikk i året. I juli besøkte Netanyahu Washington, og denne gangen var tonen en helt annen enn tidligere. Obama forsikret Netanyahu om at, citat, USA vil ikke be Israel om å gjøre noe som undergraver dets sikkerhet. USA og Israel har ubrytelige bånd. Netanyahu gjenopptok byggingen av bosetninger, både på Vestbredden og i Øst-Jerusalem i september, noe som Obama riktig nok mente var lite hjelpsomt. Men like fullt nektet Obama-administrasjonen å fordømme Israel og la ned sitt første veto mot en sikkerhetsrådsresolusjon som fordømte bosettingsutbyggingen i februar 2011. Så var det også forholdet mellom USA og Israel klippefast, ifølge utenriksminister Hillary Clinton. Men veto viste at USA stemte mot det som hadde vært Obama-administrasjonens egen politikk, å få til en stans i utbygging av bosettingene. Og da palestinerne sendte inn en søknad til Sikkerhetsrådet i september 2011, hvor de ba om fullt FN-medlemskap, gjorde Obama det klart at USA ville legge ned veto mot et hvert slikt forsøk på å oppnå palestinsk medlemskap i FN. Obama var for en egen palestinsk stat, men igjen tok han en standpunkt som stred mot sin egen uttrykte politikk. Den amerikanske politikken overfor Israel undergravde det som egentlig var, og kanskje er, USAs uttalte mål. Det var da også helt slutt på forhandlingene mellom Abbas og Netanyahu. Det samme var tilfellet med Obamas forsøk på å få i gang en ny fredsprosess. De tidligere forsøkene hadde kostet Obama for mye. Konklusjonen til hans rådgivere var at USA ikke skulle være tøffere mot Israel neste gang, men at det var et feiltrinn at Obama hadde prøvd i første omgang. Israel hadde vunnet fram på alle punkter. Palestinerne hadde tapt. De hadde gått på nederlag etter nederlag og satt igjen med stadig mindre biter av det området som en gang skulle ha blitt staten Palestina. En tostatsløsning med Israel og Palestina side om side var fjernere enn noensinne, en egen palestinsk stat like så. Det amerikanske presidentvalget var altfor nært i tid, og kritikken mot Obama for sterk. Politikken hadde vært mislykka,
og det hverken bidrar til fred i Midtøsten eller oppslutning på hjemmebane. Mens konflikten mellom Israel og palestinerne ble verre, territoriet hvor palestinerne bodde bare ble mindre, hadde USA vendt den amerikanske oppmerksomheten bort. USAs president hadde virkelig annet å gjøre enn å bidra til en amerikansk politikk som trolig ville koste han stillingen i Det hvite hus. Jeg er nå øyeblikkelig ferdig. Som vi vet, så ble Obama gjenvalgt for en andre periode. Han ble innsatt for, 10 dager siden. Mange lurer på, hva vil Obama gjøre i sin neste presidentperiode? Vil han en gang til ta fatt på den fastlåste konflikten mellom Israel og palestinerne? Han skal ikke lenger gjenvelges. Vil det gi han noe større handlingsrom? Kanskje. Men alle de hindringene som ødela for Obamas fredsoffensiv i hans første periode, er fremdeles til stede. Eller er det slik ryktes allerede i Jerusalem, at Obama er lei og har et så dårlig forhold til statsminister Netanyahu at han ikke en gang til vil prøve seg på en fredsoffensiv? Obama har stadig store muskler. Han har, som vi hørte i begynnelsen, han har pengene, og han har våpnene. Og han kan sette dem som betingelse for at Israel skal endre sin politikk. Men vil han gjøre det? Altså, har han vondt i viljen, eller hva? Vil Obama prøve seg på nytt? Og med det så er jeg ferdig, og så er det Geir Lundestad som kanskje tar opp denne tråden. Tusen takk. Hjertelig takk, Hilde. Muskler, vilje. Vi skal komme tilbake til det i diskusjonen, men først så skal vi ha en kommentar ved Geir Lundestad. Geir er, som jeg nevnte innledningsvis, godt kjent, men i tilfelle noen ikke skulle vite hvem han er, så nevner jeg at han er direktør ved Nobelinstituttet her i Oslo. Han er da også sekretær for Nobelkomiteen, og jeg regner med at han er fullt opptatt akkurat nå med å åpne konvolutter, for nå er vel nominasjonsfristen for 2013-prisen nært forestående. Han er også professor 2 i historie ved Universitetet i Oslo, og er en meget godt publisert og sitert historiker internasjonalt, ikke minst når det gjelder USAs nyere politiske historie, Europas nyere politiske historie og stormaktspolitikk rent generelt. Veldig hyggelig å ha deg her, Geir. Vi gleder oss til å høre hva du har å si. Vær så god. Ja, takk for den generøse introduksjonen. Det er stor glede for meg å være her. Først og fremst for å gratulere Hilde med boka. Dette er en bok på 500 sider, med 1580 fotnoter. Hun har fulgt en sjeldne praksis at hun teller gjennom hele boka, så det er jo det i stedet for per kapittel som de fleste av oss gjør. Så det blir jo et veldig høyt antall fotnoter. Og bibliografien er på 13 sider. Så dette er et betydelig verk, og de av oss som vet hva Hildes arbeidsforhold har vært i de senere år, vi er ufattelig imponert over at du har kommet i mål, og at du har kommet i mål på den måten som foreligger nå i dag. Så jeg har lyst til å gi Hilde litt applaus. Nå skal jo ikke jeg anmelde denne boka her. Vi skal først og fremst snakke om Obama. Men la meg si at
Jeg tror utgangspunktet for presentasjonen, ikke for boka, er litt feil. Fordi at det ikke er USA som skal skape fred i Midtøsten. Det er partene, det er bare partene selv som kan skape fred i Midtøsten. Og dette har jo vært et uløselig problem. Mandatet ble jo opprettet da etter Første verdenskrig, og da skulle da det britiske mandatet, og det skulle jo da skapes et hjem for jødene da, i dette området. Men det skulle jo også, og det stod jo i mandatet da, at dette skulle ikke gå på bekostning av den arabiske befolkning som bodde i dette området. Dette var jo selvfølgelig en umulighet. Det gikk ikke an å forlike disse to punktene. Og vi står jo i den situasjonen, det vet vi jo alle, at det er to folk som begge mener at de har gode krav på dette området. Dette har man ikke klart å løse. Dette er jo kjernen i problemet. Det er ikke USAs politikk som er kjernen i problemet. Det er den grunnleggende konflikten mellom disse partene. Og mistilliten mellom disse partene har jo vært økende i de aller siste år. Hilde forteller jo veldig godt om alle de ulike initiativ som er blitt lansert, og hvordan disse initiativene har vært mislykket. Men den dypere grunnen til at de har vært mislykka er jo at viljen på de to sidene til å inngå det kompromiss som er nødvendig, er høyst begrenset. Hvorfor har oppslutningen om en reell kompromissfred i Israel blitt mindre? Hvorfor har venstresiden av fredsbevegelsen blitt så svekka? Det er jo ett sentralt problem, som kanskje ikke helt får den vekt den fortjener når du, i forhold til de mange initiativ som har blitt fremsatt uten at det har ført til noe. Og hvorfor har splittelsen på palestinsk side bare økt? Og hvordan har dette da komplisert fredsprosessen? Og når du da kaster inn i dette, som vi har sett aller nyligst da, den arabiske våren, og de regimeskiftene som har vært, så må vi vel bare kunne konstatere at mulighetene for å skape en fred mellom israelere og palestinere, eller med andre ord, å løse kanskje det mest kompliserte spørsmål vi har i internasjonal politikk i dag, og som har vært det mest kompliserte i mange årtier, de er ganske små. Nå kan man jo undre, hvis vi først skal snakke om USA, da, og det skal vi jo gjøre, så er jo mitt synspunkt på dette veldig enkelt. Det er at muligens, men bare muligens, kunne USA ha trumfet gjennom en løsning av dette spørsmålet hvis de hadde vært villige til å bruke alle de maktmidler som USA har. Men det finnes absolutt ingen grunn til å tro at USA skal bruke alle de maktmidler de har for å trumfe gjennom en løsning. Hvis israelerne, og eventuelt palestinerne, er helt imot. De eksemplene som Hilde viste til på at USA har trumfet gjennom ting, de er jo helt riktige. Men det er jo på høyst begrenset område. Ja, det var viktig nok da, men det var jo ikke et sluttoppgjør, en fredsavtale. Det dreide seg om løpet til elva Jordan, og det dreide seg om en fredskonferanse. Bare å stille opp på Madrid-konferansen, som gjorde at det slutt ikke førte til noe. Det er klart at det kunne USA få til. Men her dreide seg om noe mye større og mye vanskeligere, en avtale, et sluttoppgjør.
Det er mange faktorer som gjør at det er helt umulig for noen amerikansk president å sette saken på spissen. Vel, vi kan jo lure på hvorfor det er USA som skal ha kommandoen over dette. Vel, det er vel den enkle grunnen, er at det er bare en aktør som kan påvirke Israel. Det er USA. Og Israel sitter jo med det meste av territoriet. De sitter med kortene, så man kan mene det er veldig urettferdig at ikke EU eller andre får anledning til å påvirke situasjonen og har så begrenset innflytelse som de har. Men det er USA som sitter med det er Israel som sitter med de gode kortene, og derfor er det USA da, og det er bare USA som kan påvirke Israel. Men jeg kan fortelle en liten historie, bare for å illustrere hvordan klimaet er. Viseutenriksministeren for Midtøsten under Jimmy Carter, da Harold Saunders, han fortalte den historien at de var luta lei av disse israelske bosetningene som oppstod på Vestbredden, også under Carter-administrasjonen. Så de tok det opp da med Begin og sa at det var ikke akseptabelt at disse to nye bosetningene ble bygd. Israelerne, de har hørt tøff talk fra USA før de. Så Begin bare så på Saunders og sa at ja, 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 det er jo greit nok det, men hvis dere går ut og protesterer på de to bosetningene, så bygger vi heller fire nye. Det er det du stilles overfor. Fordi at israelerne har hørt dette veldig mange ganger, og de vet at det er helt umulig for USA å sette saken på spissen. Og hvorfor er det helt umulig for USA å sette saken på spissen? Vel, da begynner man jo gjerne med den jødiske lobbyen. Og det er klart, den skal absolutt nevnes. Den jødiske lobbyen er viktig. Nå må vi jo ha klart for oss at der er ikke så, det er jo hvor mange de er, men la oss si 2% av den amerikanske befolkningen er jødisk, så skulle vi være sånn noenlunde sikker på det. Så det er bare 2%. Men de er ufattelig godt organisert, og de er meget velstående. De er jo blant de mest velstående grupperne i USA da. Nå er det jo det å si at denne gruppa, jødene, de har stort sett i moderne tid stemt på demokraterne. Det er jo ikke alle som har skjønt dette poenget. Men de har stemt for demokraterne, og de gjør fortsatt det. 60-70-80% varierer litt fra valg til valg. Og det er mange som har vært forbauset over at denne meget velstående gruppa, og ganske klart pro-israelske gruppa, at de så klart støtter demokraterne. De som har vært tøffere mot israelerne, det er Eisenhower, republikaner og krigshelt, og det er Bush. Og pappa Bush, han sa det jo rett ut, jeg kan jo være tøff med israelerne, for jødene kommer aldri til å stemme på meg likevel. Og det var helt rett, de kom aldri til å stemme på han, og de gjorde ikke det. Så han hadde ingenting å risikere der. Den virkelig pro-israelske politikken er det jo the good guys, Kennedy og Johnson, som innførte. Og det er klart at når jødene er så massivt for demokraterne, til tross for sin velstand, så blir de en ganske betydelig gruppe i det demokratiske partiet. Og det er vel en, ja, det er vel en 10-12 av senatorene for tida som har jødisk bakgrunn. Så de er en veldig sterk gruppe. Og så er det jo det at det er en del andre faktorer som gjør at det er ikke noen gruppe som virker direkte imot. Det er jo et stadig økende innslag av arabiske amerikanere. Det er et stort kaos om hvor mange de egentlig er. Men de er noe færre enn antallet jøder, men det vokser raskt. Dette tallet på arabiske amerikanere vokser raskt. Og de er vel kanskje oppe i 1,5% eller noe sånt, til tross for mangelfull statistikk. Men disse grupperne her er, ja, en fjerdedel av disse, eller av muslimer da, vi skulle egentlig snakke om muslimer da, hvor de arabiske amerikanerne er kjernegruppa. Men en fjerdedel er jo såkalte svarte muslimer, black muslims. Og vi kjenner jo alle noen eksempler for dem da. Og vel, de er klart at de er dratt over på arabisk side,
men de jo ikke i veldig stor grad engasjert i dette spørsmålet. Og de aller fleste av disse araberne som bor i USA, de ganske moderat. Og de har vært en stor suksess. De veldig godt integrert i det amerikanske samfunnet. Og de veldig opptatt selv av å være integrert i det amerikanske samfunnet. Pakistansk amerikanere jo en enestående suksesshistorie i USA. Meget velstående. De i mange av de samme yrkene som jødene i. Og de har ikke vært veldig opptatt av å være veldig pågående i dette spørsmålet. Fordi at dette på en måte blitt litt underordnet integrasjon i USA. Da. Så det er riktig at det er en veldig sterk jødisk lobby. Det er helt riktig. Men den jo bare en del av forklaringen. Det store problemet med Walter og Mearsheimers bok om den jødiske lobbyen, det var jo at de så på den jødiske lobbyen som en isolert gruppe i forhold til resten av det amerikanske samfunnet. Og det er klart, gjør man det, så blir det jo helt uforståelig hvordan 2% skal kunne dominere den amerikanske politikken. Men disse 2% er ikke isolert på noen som helst måte i det amerikanske samfunnet. Der klare pro-arabiske krefter. Og sterkest av alle, da Israel ble opprettet, så var jo både utenriksdepartementet og forsvarsdepartementet, og ikke minst oljeinteressene, helt imot dette. De som jo har vært imot den pro-israelske politikken i USA fremfor noen, det jo oljeinteressene. Og John Conley, som jo var Nixons store mann, som han gjerne skulle ha hatt som sin etterfølger som president, da, han representerte jo klarere enn noen andre i amerikansk politikk oljeinteressene. Han sa det jo gang etter gang. Hvorfor begynner vi ikke å føre vår egen politikk i Midtøsten og ikke Israels? På nominasjonsmøtet i 1976 fikk han vel 1,5 stemme. Så det motkrefter. Og de tilsynelatende veldig sterke. Det jo ikke mange, hvis du ville tro på at det de store selskapene som bestemmer i amerikansk politikk, så det jo ingenting som sterkere enn oljeinteressene. Og derfor var det jo mange, Eisenhower, far Bush, derfor var det mange som trodde at kanskje kunne Bush junior, som jo kom fra oljeindustrien, og Dick Cheney, som jo kom fra oljeindustrien, at de ville føre en tøffere politikk da overfor Israel. Men nei, det republikanske partiet hadde jo forandret seg. Sånn at den andre store blokka i tillegg til jødene, det jo det kristne høyre. Det kristne høyre var jo blitt veldig viktig i amerikansk politikk, og særlig innenfor det republikanske partiet. Og de var ekstremt pro-israelsk. De hadde jo vært antisemittisk på mange måter, internt i USA. Men når det gjaldt den utenrikspolitiske forståelsen, så var de ekstremt, på grunn av sin bibeltolkning, om den lykke som ville inntreffe når Israel hadde fått sine riktige grenser, og Jesus ville komme, Messias ville komme, så hadde de jo en fanatisk tro da på Israel. Hvor mange disse det jo helt umulig å si, men la oss si at de en 15-20% av den amerikanske befolkningen, og hvis du da deler demokrater og republikanere, så begynner de jo å nærme seg halvparten i det republikanske partiet. Og vi har jo sett i det republikanske partiet at absolutt lydighet overfor Israel et av de grunnleggende punktene. De har jo alle disse lovene innen det republikanske partiet om hva du måtte støtte. Du kunne aldri gå inn for skatteøkning, selvfølgelig. Men full støtte til Israel var også et av disse punktene. Men det aller viktigste jo punkt 3. I tillegg til jøder og det kristne høyre. Det jo den grunnleggende sympati som det har vært i USA med Israel.
Man ser på mange måter som Israel som en sånn liten avlegger av USA. De et demokrati i et hav av mer eller mindre autoritære styresett. Men de jo også en innvandringsnasjon som USA. De har kommet fra hele verden. De har slått seg ned der. Og de har prøvd på sitt amerikanske eksperiment, for å si det sånn. Og det jo derfor de opplever denne situasjonen som Hilde også refererte til, at hver gang der et eller annet kommer fram misnøye mellom Obama og Netanyahu, eller hva det måtte være, så er det jo ikke bare AIPAC og disse her som griper inn, men det kommer jo til en avstemning i kongressen da. Og du risikerer ingenting i amerikansk politikk ved å være ekstremt pro-israelsk. Fordi at de potensielle motkreftene, oljeindustrien, arabiske amerikanere, de mer eller mindre definert ut i denne sammenhengen her. Så hvis man tror at USA skal sette denne saken helt på spissen for å presse et stadig mer konservativt Israel på plass. Nå gikk det jo litt bedre i disse nettopp avholdte valget. Sentrum hadde klart seg litt bedre enn man trodde, og sågar gikk det jo under omstendighetene. Alt er jo relativt brukbart også for Arbeiderpartiet. Men Israel er jo et veldig konservativt land. Nasjonalistisk. Og bosettingspolitikken, som jo Hilde gir masse plass til med full rett, det er jo klart når du har over 500.000 som bor i, eller det bor i de områdene som eventuelt skal avstås, så er jo dette i ferd med å bli et helt uløselig problem. Man kunne klare noen få i Sinai, men det var ikke, selv det var jo ikke så helt enkelt da, men man løste jo det. Gaza var man jo i og for seg glad for å bli kvittet, selv om det skapte en del problemer av det også da. Men 500.000, det vil påføre Israel en, ja, kanskje er dette spørsmålet helt uløselig i israelsk kontekst. Så har man jo de spørsmål man er veldig opptatt av nå da. Det er jo Iran. Iran er jo det store spørsmålet som seiler opp. Og der jo Obama har gått veldig langt i å si at containment ikke er akseptabelt. Man kan ikke godta at Iran utvikler atomvåpen, og at man så bare skal føre en oppdemmingspolitikk, sånn som man har gjort overfor andre stater som har utviklet atomvåpen. Og der gjenstår det jo å se hva de har tenkt å gjøre da. Ja, det gjelder jo først å se hva iranerne har tenkt å gjøre, om de virkelig har tenkt å utvikle atomvåpen. Fullt ferdig da. Og eventuelt hva amerikanerne og israelerne skal gjøre. Så det dessverre ikke veldig stor grunn til å tro at det blir noen fredsløsning, fordi at partene står alt for langt fra hverandre. Og hvis man tror at USA da skal satse alt på å trumfe gjennom en løsning, så er det ikke sånn det kommer til å skje. Og om man da likevel har nok til å få til en avtale, ja, det måtte eventuelt være en nok så begrenset avtale. Det er vanskelig å forestille seg at man under disse omstendighetene kunne få til et sluttoppgjør. Tilliten er jo ikke der. Den finnes ikke. Men ingenting vil glede meg mer enn om at jeg tar helt feil da. Jeg har tatt feil før, så, og i dette spørsmålet her, så tar jeg gjerne feil. Men sånn er min analyse nå. Men det viktigste ved denne anledningen, det altså å gratulere Hilde med 500 sider tekst. Tusen takk, Geir.
Det er mange som slutter seg til gratulasjonen. De som har misforstått, så er dette altså Hildes populære innføring til Midtøsten. Dette er ikke den tunge faglige innføringen. Den må vi antagelig vente litt lengre på. Den er sikkert under arbeid. Det er mulig at denne populære innføringen fikk litt flere fotnoter enn det som var intendert i utgangspunktet, men den er fortsatt populær og helt opplagt anbefalt lesning. Ja, Hilde, du skal få lov til å svare på Geirs kritikk. Han stiller jo spørsmålstegn med hele utgangspunktet for din presentasjon. Ikke for boka, men presentasjon. Ja, ja, ja. Du skal få et par minutter på det. Og så har det jo nå vært såpass mye pessimisme ytret fra scenen her, at vi regner med at all den tankekraften som vi har samlet i rommet kan bidra med noen optimistiske kommentarer, eller kanskje med noen spørsmål som kan peke oss i en litt annen retning. Selv om Geir også innrømte på tampen her at han, om han ikke var optimist, så ville han gjerne bli tatt i å ha spått feil. Det er det mange av oss som håper, så hjelp oss å gjøre spådommene til skamme. Skjerp spørsmålene deres mens Hilde svarer på kritikken. Hilde, varsågod. Jeg er jo selvsagt, eller først tusen takk Geir for gratulasjoner og generøse ord. Og jeg er jo selvfølgelig ikke noe uenig med deg i det hele tatt. Det er jo ikke USA som sin skyld denne konflikten. Men det som må undre oss, og det som jeg ønsket å diskutere, er hvorfor ønsket for eksempel Barack Obama å ta tak i denne konflikten? Det er kanskje det underligste spørsmålet av alle, når både du og jeg og sikkert en hel haug av amerikanere kunne fortelle han hvor galt og hvor farlig det egentlig var. Det er det som undrer meg, og det som undrer meg er hvorfor ikke bare Obama, men president etter president stadig prøver å få løst konflikten og, hva skal vi si, mer eller mindre brekker nakken. Altså, de får det i hvert fall ikke til. Så kunne man jo ønske at det var slik at det var partene selv. Du vet, det er det verste ordet jeg vet om, partene. Det sitter noen av mine studenter her, og de begynner nok å le, for de får jo 100 røde streker i margen hvis de tør å skrive partene. For da kommer min definisjon. Hvem er partene? Partene er Israel, en sterk stat, militærmakt, alliert med USA, med et godt system på alle mulige måter. Og hvem er den andre parten? Akkurat som de skulle være likeverdige. Et okkupert folk som dessverre ikke har noe enhetlig ledelse, som er mer splittet enn noensinne, som har en president som nå ikke engang såkalt president. Han er ikke engang president, han er bare leder for dette okkuperte folket, og det er bare noen av dem som liker han også dessuten. Det er den andre parten. Å tro at de to partene skulle liksom sitte sammen og koseprate om fred, vel, det tror ikke jeg noe på. Det er som å tro på julenissen, fordi at dette er et ekstremt asymmetrisk maktforhold. Og det er jo derfor at det stadig er USA vi ser mot, eller ser til, eller håper på. For eksempel EU kunne vært sikkert mye mer fornuftig at EU kunne hjelpe til, men EU klarer ikke å bli enige om noe som helst. Så alle vet at EU nytter ikke, fordi vi kunne aldri bli enige om noe enhetlig politikk overfor Israel- og Palestina-konflikten. Så da er det disse amerikanerne da, og de musklene som vi håper på og ser til, og som også i perioder selv ønsker å prøve å få til en fred. Det rareste spørsmålet er hvorfor Obama i det hele tatt prøvde. Jeg har ikke funnet noen fornuftige forklaringer på hvorfor han torde å gå så høyt ut på banen. Så Geir, jeg tror ikke vi er uenige, og boka handler da altså om denne grunnleggende konflikten mye mer enn om amerikansk politikk. Det er egentlig sånn den slutter. Det var i grunnen det jeg skulle si. Så da kan noen andre stille spørsmål hvis de har lyst.